Kirkens! Herregud. Ja, hva er det som foregår her? Fullmektig Krim. Ja. Kirkens er død. Og det... Det var de som drepte han. Mesterdetektiven Knut Gribb. Forbrytelse lønner seg aldri. En radioføljetong i 8 deler bygger den berømte Oslo-detektiv Knut Gribbs memoarer. Fullmektig Knut Gribb var nær ved å miste livet da han i forkledning deltok i et møte mellom forbrytere. En tegning av et hus er foreløpig det eneste spor han og Harald Brede har å følge for å finne ut hva bandens planer er, og hvem som er dens mystiske sjef. Et av bandemedlemmene befinner seg også i politiets varetekt, men bare for en kort stund. Annen episode, Den grønne redsel. Vi kom oss i forkjøpet, Brede. Tyrke Jens ble stukket ned med kniv. Han var død da jeg kom inn. Og vakten var overbevist om at det var du som gikk inn til ham? Mordet ble forøvet av en mester i forkledning, Brede. Vakten kan ikke bebredes for at han lå seg lure. Og da er det ikke mange mistenkte å velge mellom. Tror du det kan ha vært... Han kan makte en sånn forkledning. Men på den andre siden, jeg har enda ikke opplevet at han har myrdet noen menneske. Nei, jeg tror det var en annen. Leif Erik Larsen, også kalt skuespiller. Ja, tror du han ville være dristig nok? Ja, han var i hvert fall en ypperlig skuespiller og forkledningskunster inntil alkoholen tvang han til å slutte på de skrå bretter. Riktig nok er han ingen mordertype. Men det er sannsynlig at hans mot ble styrket med andre midler. Og jeg sikter ikke til noen slags rusgift. Jeg skjønner ikke riktig. Har ikke en ting slått deg, Brede? Nemlig, hvordan visste banden at Tyrke Jens befant seg her i cellen på nummer 19? Jeg aner ikke. Vent. Mener du at banden har forbindelser her, hos oss? Nei. Men må jeg minne om at det sto en person utenfor døren her, da du kom med meddelelsen om at Tyrke Jens var brakt hit. Du mener vel ikke at den gamle lurvet i kjæringa fileklara? Jeg lurer på om det ikke var vi som var gamle kjæringebrede, som ikke gjennomskuet hennes virkelige æren her, og hennes forkledning. Hva? Mener du? Så nå begynner det sakte, men sikkert å gå litt av hvert opp for meg. Bravo, Brede. Det er nok håp for deg ennå. Den mystiske sjefen er altså ingen annen. Nettopp. Det kan ikke være noen annen. Og hvis jeg har rett, betyr det at vi har en hår dyst foran oss. Fint, min kjære skuespiller. Du har gjort et utmerket arbeid. Vi har vunnet en runde mot Knut Gribb. Se meg inn i øynene nå. Sånn, ja. Nå skal du sove og hvile. Sov. Slik. Så skal jeg tenke ut min neste overraskelse til min kjære venn, Knut Gribb. Nå, Brede. Noe nytt? Ingenting, Gribb. Vi tråler byen etter kniven, kubein og rotta, men de holder seg godt skjult. Det eneste håp er om en eller annen av tysterne våre kan gi oss et tips. Ja, det var vel bare å vente. Men vi får ikke gi oss. I det minste vet vi nå hvem vi har å slåss med. Det gjør det lettere å legge en slagplan. Har du hørt noe fra Jerven? Ja, han dro ned til en norsk arkitektforeningskontor for 4 timer siden med tegningen som jeg beslagla hos forbryterne. Jeg venter å høre fra ham hvert øyeblikk. Enten han har funnet noe, eller... Ja, Gribb her. Er det dem, fru Gunnarsen? Alt vel, håper jeg? Ja, fint. Hva? Når jeg skal spise middag? Klokken 7, tenker jeg. Nei, ikke i dag. I morgen. Eller i overmorgen. Nettopp. Har de luftet ned også? Utmerket. Ja, hils han fra meg. Ja, adjø. Du regner med at vi får hendene fulle? Ja, det lille jeg hørte på bandemøtet tydet på at det var planen å gjennomføre kuppet i går kveld. Min tilsynekomst tvang dem sikkert til å endre sine planer, eftersom vi enda ikke har hørt noe.
Men jeg er sikker på at de vil søke å slå til snarest. Nå da, det må være jerven. Grib her. Ja, hallo jerven. Og hva kan du melde? Ja vel, jeg noterer. Utmerket. Du har gjort ypperlig arbeid. Hva sa han? Han har funnet ut hvilket hus tegningen viser. Det er en av de funkesvillene som arkitekten Odd Brockmann har tegnet, og den eies av ingeniør Wendel. Adressen er Valvat terrasse 10. Det er bra. Hva gjør vi så? Dra like opp og veksler et par ord med ingeniør Wendel. Jeg vil gjerne vite hva det er som gjør ham så interessant for... Kom inn! Ja, det er kommet en pakke til dem, herr fullmektig. Ja. Ja, den ble leveret inn ned i mottagelsen. Ja, jeg har sett den der på bordet, Sundby. Ja. Åh, takk skal du ha. Ja. Har du fødselsdag i dag? Ikke det jeg husker. Novellbrede skal de så... Vent, den var god, ja, men... Jeg har jo slett ikke god erfaring med slike pakker. Det er best å ta en titt på den. Vanlig gråpapir. Papirhyssing. Fullmektig Knut Gribb skrevet med klønete store bokstaver. Ingen avsender. Aha! Hva er det? Hører du hva jeg hører? Jass, det... Dekning bred! Nei, nei, kom deg helst ut! Nei, jeg blir her bak skrivebordet. Men du, da, Gribb, hva gjør du? Åpner pakken. Hvor er lommekniven min? Nå, der. Du er gæren. Enn om stasen går av i ansiktet på deg. Det er en kjent sak, min kjære Brede, at jeg er uforgjengelig. Ah, så der røk snøret. Ja, så pakker vi opp. Jaha. En firkantet hvit pappeske. Så tar vi av lokket. Gribb, lever du? I beste velgående, Brede. Du kan komme frem nå. Alarmen er over for denne gang. Hva var det? En vekkeklokke, kjære venn. En ganske alminnelig vekkeklokke. Intet annet. Ingen sprengladning? Bare litt bomull. Og et kort. Ja, se hva som står på det. Ja. Hva står det? Les høyt, da. Her står kort og godt. Neste gang er det kanskje alvor. Vennlig hilsen, Thomas Ryer. Hva? Mener du at... Nei, det verste... Enig med deg, Breden. Det er virkelig festlig. En utmerket spøk. Beklager, Gribb. Det er sjokket. Thomas Ryer. Men da må det være han likevel. Nei, jeg er ikke så sikker på det, Breden. Slett ikke. Denne forsendelsen her betyr bare at Thomas Ryer er tilbake i byen og er opplagt til djevelskap. Det betyr også at vi kommer til å få enda mer å gjøre. Så la oss sette i gang, Breden. Tørk tårene, knytt nevene. Du kan få bruk for dem. Jeg foretok et par undersøkelser angående ingeniør Wendel før vi dro, Brede. Han lærte til å være en mystisk person. Hvordan det? Hans spesialitet er kjemi, later det til. Tok en glimrende eksamen ved høyskolen i Trondheim. I flere år arbeidet han ved Krupp-verken i Tyskland, og efter at nazistene kom til makten der, reiste han til Amerika. Men ingen vet riktig hva han var beskjeftiget med der. Han var der i 3 år, og for 2 år siden ventet han hjem og kjøpte det huset hvor han nå bor. Og det merkelige er at ingen vet, eller vil si hva han holder på med her hjemme heller. Kanskje han er rentenist, eller driver som uavhengig forsker? Nei, jeg fikk en bestemt følelse av at han er tilknyttet en eller annen bedrift. Men hvilken? Nå vel, vi får spørre ham. Har han noen familie? Han er enkemann, men har en datter. En
Gerd Wendel. Hun er 20 år og student. Ja, jeg har sett Maria Walewska. Og Greta Garbo er fantastisk. Men jeg foretrekker noe Charles Boyle. Gud i øynene. Kunne bytte ham ut med Clark Gable eller hvem det skulle være. Jeg så ham en gang faktisk på ordentlig altså i New York. Og jeg ble helt... Og den champagne kiler inn i høsten. Det er hyggelig her på speilen, selv om... Unnskyld, frøken Gerd Wendel. Ja, hva er det? Er det noen som vil tale med dem ute i foyerene? Hvem da? Ja, dessverre, det sa hun ikke. Så kjedelig. Ja, jeg får komme da. Unnskyld meg så lenge. Hvis jeg skulle bli bortført eller noe sånt, så får dere etterlyse meg da. Ja, her er huset, Breder. Er folk hjemme, later det til? Vent, hva er det? Det er mulig jeg så feil. Men det var liksom en skygge som beveget seg der borte ved hjørnet. En som spionerer, tror du? Man vet. Men siden det er så mørkt. Vi skal nå finne ut av det. Kom, la oss gå inn, Brede. Lat som du ikke har merket noe som helst. Ja, hva gjelder det? God kveld, ingeniør Wendel. Det er meg, ja. Hva gjelder det, spurte jeg. Vi må snakke med dem. Det kan være viktig. Ja, så? Viktigere enn de tror. Var det de som ville snakke med meg? Jeg kjenner dem ikke. Men de skal komme til å kjenne meg, mitt barn. La meg se om jeg har oppfattet alt dette riktig, herr Grimm. De forteller altså at de har funnet et kart over mitt hus i noen forbryderes besittelse. Mm. Og de mener at jeg kan bli gjort gjenstand for et eller annet anslag, er det så? Det stemmer. Hvis jeg ikke hadde hørt om dem og deres berømmelse fra frøfullmektig, ville jeg sagt det var galt. Hva slags interesse kunne en gjeng forbrydere ha av en alminnelig mann som jeg... Kanskje det ikke er noen mindre mann. Og hvorfor skulle jeg ikke være det? Jeg kan bare tenke meg at de skurkene har til hensikt å begå et ganske vanlig innbrudd hos meg. Kostbarheter finnes det vel. Men hvordan de har skaffet seg en plan over huset, nei, det fatter jeg ikke. Er det flere mennesker enn dem her nå? Nei. Min datter er på speilen sammen med noen venner, og husholdusken har sin fri aften. De gjør dem så fordømt mystisk. Svar meg da. Hvordan kan det dreie seg om et ganske vanlig, vulgært innbrudd? Jeg tviler på det, av en meget bestemt grunn, ingeniør Wendel. Jeg vet nemlig hvem som står bak og leder denne banden. Og så? Det er en person som ikke ville befatte seg med et vanlig, simpelt innbrudd i en villa. Det må være noe langt mer viktig. Hvem er han så, denne person, som har lagt planene mot meg? Det er ingen han, herr Wendel. Det er en hund. En internasjonal eventyrske. En av mine verste motstandere. For hun kan maktstjele og hypnotisere en person med sine øyne. Og derfor kalles hun den grønne redsel. Hennes egentlige navn er Olga Barkova. Så, lille venn. Nå skal vi ta bort bindet for øynene. Du måtte ikke se hvor vi førte deg, skjønner du? Hva skal dette bety? Hva vil dere meg? Så, ikke vær engstelig nå. Det er ingen fare. Ennå. Se meg inn i øynene bare. Sånn, ja. Hva er det de gjør? Ikke kjess litt på meg. Øynene deres. De vokser. Flammer og de brenner. Dansende grønne flammer. Nei, du sluker meg. Nei! Ah.